Når vi skal se på AD og DA-konvertere litt mer i detalj, så vil det kanskje være naturlig å tenke at vi skal først se på AD før vi går på DA. Men det er faktisk sånn at den DA-konverteren er vesentlig enklere enn AD. Pluss at det viser seg at i noen av disse typene AD-konvertere så er det faktisk DA-konvertere inni de. Så vi må kunne noe om DA-konverter før vi går og snakker om AD-konverter. Derfor blir det i den rekkefølgen med DA først, og så AD-konverter etterpå. Så det som skjer med, når vi da har et konvertering, hvis det her er det opprinnelige analoge signalet vi hadde. Dette er sånn som det blei når det blei digitalisert. Det er egentlig en haug med tallverdier som skaper de forskjellige, kall det stolpene, som representerer spenningsverdier. Men de kommer i faste trinn. Så det blir ikke noe jevn, smooth overgang mellom de. Så når vi da gjenskaper det til spenning på det viset her ut av DA-konverteren, så må vi også glatte overgangen mellom de etterpå. Og det gjør vi enkelt med et filter. Vi snakka jo forrige uke om forskjellige typer filter. Og sånne skarpe kanter som du ser i figurene her, det er høyfrekvente ting. Så hvis vi tar et lavpassfilter, så tar det vekk de skarpe kantene som er vist med denne figuren her. Den enkleste formen for DA-konverter, det er en såkalt binær vekta DA-konverter. Og hvis vi ser her, så er det egentlig ikke noe annet enn en summasjonsforsterker. Det eneste vi har gjort i tillegg, det er å slenge på disse bufferne. De kalte vi spenningsfølgere i forrige uke. Og det er simpelthen fordi at det som vi henter av en binær tallverdi her, det skal ikke gå noe strøm der. Vi skal bare måle en spenning. Så vi har slengt på den bufferen, sånn at ikke det digitale systemet på venstre side her, det som gir oss binær høy og binær lav, det skal slippe å levere strøm. Det er det bufferen som gjør til dette systemet videre her. Så det er det eneste jobben denne bufferen har. Legg også merke til at resistansen her er såkalt binært vekta. De dobles for hver gang. Så fra den til den her, så er det dobla. Her til hit, så er det dobla. Dobla og dobla, og så videre. Og det er derfor det heter binært vekta. Vi skal ikke gå inn på matematikken her, men hvis vi ser, så er det jo en summasjonsforsterker. Og summasjonsforsterkeren, det er den spenninga vi har inn fra de forskjellige. Og det er jo egentlig hvilken spenning har du for høy, ganget med den binære tallverdien. Binært 1, da har vi den spenninga her. Binært 0, da har vi VL, som er 0. Og det er jo egentlig 0. Det er jo egentlig 0 volt. Det er binært 0 ganget med spenninga for høy, ikke sant? Og 5 volt, det er binært 1 ganget med spenninga for høy. Så dermed så blir det at vi har spenninga for høy tatt på utsida av parentesen, fordi den blir da kun de binære tallverdiene bort igjennom her. Så i telleren der borte inni parentesen så står det kun 1 og 0 som representerer true og false i den binære verden. Og så er det RF på R. Det er jo fordi at vi har en summasjonsforsterker. Og det er ikke alltid vi bryr oss om å ha en forsterker heller. Noen ganger så vil det også her bare stå en buffer istedenfor. Det skal vi se på når dere skal regne oppgave om denne kretsen her. Da er det bare en buffer vi har satt der. Ulempa som det står her med denne, det er at hvis du har flere bits, i dette tilfellet her så har vi bare 5 bits. 1, 2, 3, 4, 5 bits. Og da ser vi allerede nå at den her blir 16 ganger større enn den. Hvis jeg har 8 bits, så blir den 256 ganger større. Har jeg 16 bits, så blir den 65.000 ganger større. Så etter hvert så blir det enorm forskjell på minste og største resistans. Dere kan selv tenke dere, 1 ohm og 65 kiloohm, det blir stygge ting. Så det her lar seg ikke gjøre når vi kommer litt opp i størrelse. Da er det egentlig det, og så den her brukes kort og godt, aldri. Det som brukes istedenfor, det er et såkalt R2R-resistansmodul.
ladder-nettverk. For noen med litt god fantasi mente at den kretstegningen her, den delen som jeg nå rammer inn, det ser litt ut som en stige eller en ladder på engelsk. Og her har vi altså da den inn på den siden her, har vi bare den binære tallverdien, høy eller lav, her representert med en bryter da. Og så har vi dette litt snodige ladder-nettverket, hvor de som jeg nå ringer inn, de er dobbelt så store som de resistansene som står igjen og ikke har blitt ringet inn. Og hvis vi skal ha flere bits, så må vi bare føre på enda flere. Da blir den her erstattet med 10, og så får vi en ny resistans der, og en ny resistans der på 20 og 20. Tallverdiene 10 kiloohm og 20 kiloohm, det er bare eksempler jeg har brukt nå. Poenget er at de er dobbelt så store de her, som de som er i den vannrette delen her. Bortsett fra den siste, den i 20. Altså den jeg nå ringer inn her. Så da får vi, det som vi oppnår nå, det er rett og slett å bare ha to forskjellige resistansstørrelser, og de er faktisk i tillegg nok så like. Den ene og den andre som er dobbelt så stor. Her er matematikken forklart litt, kretsteorien. Jeg har satt opp fire ligninger, og det er for disse fire knutepunktene her. 1, 2, 3, det er de tre øverste, og så er den siste ligningen, den bare sier at spenningen her er spenningen her borte, for det er det bufferen er. Og da har vi i første knutepunktet, i det lengste høyre, det som renner inn der av strøm, renner ut der av strøm. Det er det jeg satt opp i første. I den andre, det som renner der, pluss det som renner der, er lik det som renner ut. Og tredje, det som renner inn her, pluss det som renner der, er lik det som renner ut den veien der. Så det er de tre ligningene jeg har tatt opp. Og så har jeg tatt en veldig snarvei, for jeg ser ikke helt poenget at vi her skal gå i detalj. Her har jeg rett og slett bare skrevet MATLAB-kode, og MATLAB gulper ut dette som svar. Så det vil si at V-out, den spenningen vi måler her ute, den er spenningen som bryter 1 tilbyr, spenningen som bryter 0, bryter 1 og bryter 2, det vil si da enten digital høy eller digital lav ganget med den spenningen som høy representerer, akkurat som på forrige side. På den mer generelle formen, spenningverdien for en logisk høy, og så er det enten 0 eller 1 på disse tellerne her igjennom. Så det vil egentlig si, er det 0, så eliminerer vi den brøken der. Er det en logisk 1, så beholder vi den brøken der. Så dette er på en litt mer generell form. Og antall bits i oppløsninger, hvis det er n, og i det eksempelet her borte, så har vi tre sånne brytere, da, eller tre binære verdier inn. Så da blir n lik 3. Og den n-en, den går igjen i forskjellige steder i den generelle løsningen av den ligningen. I regneoppgavene som blir delt ut, så skal dere få lov til å øve dere litt på bruken av den her. Men det som er også viktig å huske, at denne R2R-ladderen, det er den som er benyttes i stedet for den som dere ser her, fordi at vi klarer oss med nok så like resistanse. Og de resistansene, bare så det er sagt, de er ikke noe som man går og kjøper enkeltvis løse. En DA-omforme, det får man kjøpt som en integrert krets, med kanskje med 8 bein som vist her, hvor de resistansene og oppampene og så videre, de er implementert i her fra fabrikken av, så de er støpt og laget inn i det krets, den miniatyrkretsen som en sånn integrert krets danner.